er riktig god lørdag, mine venner. Ja, som dere ser, så er det slutt på de verste depresjonene. Nå er det blå himmel, så det er jo ok. Det der grå greiene og det der vattnet som kommer ned fra himmelen, det er det slutt på. Det blir ikke kjempevarmt i dag, men en 23 grader kan vi vel forvente. Og så er det jo blikkstille, som dere ser, så jeg tror nok det går greit, egentlig. Så stiger temperaturen kraftig i morgen. Det er jo hyggelig. Men mot slutten av neste uke kommer det regn og uvær igjen, og det er ikke like kjekt. Se på langtidsvarselet nå, så kommer været i Stavanger etter det. Stavanger, the most beautiful city in the world. I Vestlandets hovedstad, der skinner solen. Nå i morgentimen er det bare 8 grader der, men det skal bli 17 grader. Og det er jo ikke så verst i Stavanger. Det blir en fin dag. I morgen så skal temperaturen begynne å falle, og i løpet av noen få dager så kan du risikere at temperaturen faller med 15 grader, stod det på tekst-TV i går, og hvis det stemmer så blir det jo bare 2 grader. Jeg håper ikke det slår til. Det er kaldt nok normalt i Stavanger. 2 grader høres jo grusomt ut. Nytt dagen i dag i alle fall. 17 grader og sol fra skyfri himmel. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn at de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut uten å vette. Hei, ja. Hei, ja. Ja. Hva du sa, har du mat opp litt, du fått? Hei, ja. Du må ikke spise kameraet mitt. Jeg må ikke spise kameraet mitt. Oi. Er det vantre for mat? Oi. Oi. Det var noen veldig folkekjære sauer, jeg må si. Ser du? Ja. Ja. Vet du hva jeg tror for noen ting? Dere er for vant til å ha fått mat. Det er det som er problemet her. Se. Du så som en fint lam. Yeah. Når vi var unge var det jo greit, for da fikk du kjøpt lakrissigaretter og kunne gjøre det akkurat som at du var voksen og holder på med sigaretter. Men her er det en god idé de har presentert på Camel-pakkene. En sånn tyttesmokk-sigarett. Er det noen som kan si meg hvor henne får vi kjøpt noe sånt? Produktet er jo kort og godt genialt.